One Health, en helse, er en helkjedetenkning innenfor menneskehelse, dyrehelse og klima og miljø. Som student ved NMBU så blir man utstyrt med så mye kunnskap at vi ønsket å bruke den på en ny måte. Vi stiftet derfor organisasjonen One Health Norway, som skal jobbe med emnet som Peder snakket om. Det, grunnen til at vi ser på det som så viktig, det kommer av at Norges posisjon i dag er veldig unik i global sammenheng. Vi ligger globalt beskyttet fra andre sykdommer, men med åpen handel og med tettere samarbeid over landegrenser, så er ikke det noen selvfølge for fremtiden. Det er store endringer som pågår allerede nå. Blant annet så er antibiotikaresistens noe av det viktigste som vi mener vi bør ta tak i. Det er ikke utviklet noen nye antibiotika de siste 20 årene, og vi har i dag resistens, altså at folk blir syke selv om de tar antibiotika, utbredt blant alle antibiotika vi har. Noe som gjør at du kan ende opp med å dø av noe så enkelt som en halsinfeksjon. Det synes vi er verdt å gjøre noe med. Spesielt fordi vi er bevisste på all kunnskapen rundt oss og alle tiltakene som kan igangsettes. Andre viktige emner i One Health Norway er jo zoonoser. Zoonoser er da sykdommer som kan smitte mellom dyr og mennesker og dyr. Og der har man konkrete eksempler fra vårt naboland Danmark, der de har store problemer med MRSA, som er metisilinresistent stafylokokk aureus. Og det er bokstavlig talt på, det står å banke på døren i Norge også. Og der har Mattilsynet hatt undersøkelser på norske bestander, og det finnes også MRSA i norske svinebestander. Så det er en av de sentrale store utfordringene for en helse, er da sykdommer som kan smitte mellom dyr og mennesker. Hvis vi går